Og kommer Thomas Brøndbo, vi skal prate med en hanske spill for oss, men vi skal først og fremst prate med Christer Brenne, 22 år fra Skogen. Mm. Grattelig med dagen. Takk for det. Du Eggdagen I dag, verdens Eggdag. Eggdag I dag, vet du. Ja, det var du fullstendig klar over. Det fullstendig klar over, ja. Hvordan feiret du den? Nei, det har ikke vært all verden til feiring I dag. Vi mottok en pris for tidligere uka. Mm. Det blir bra vekk også. Det har vært flott vekk også. Ja. Jeg vil gjerne se på hva du har fått og hvorfor. Vi mottok Glade fra opplysningskontoret for Egg og Hvitt Kjøtt. Grunnen til at vi mottok Glade Egg-prisen, det var for at vi har kommet med et nytt produkt I markedet. Et ferdigkokt eggprodukt som skal til forbrukermarkedet. Ja. Det fire ferdigkokte egg som skrella og som klart til servering. Så det bare å åpne og spise. Som ingen har gjort før. Nei, det har jo vært før til storesolning, men ingen har gjort det til forbrukermarkedet. Mm. Så det vi først med. Faktisk først I Europa. Hvordan kom du på det da? Nei, det et samarbeid med kunder, litt forskjellig. Folk etterspørte jo produktet til storesolning, og ja, litt sånn idemidling rundt det, så fant vi ut at vi kanskje skulle prøve på forbrukermarkedet. Ja. Og folk blir jo mer og mer opptatt av ferdig mat, og da ble det jo ferdigkokt egg I forbrukerbakning til født selv, på en måte. Verdens første mann med egglysning. Du får bare se sånn, kanskje. Ja. du, prisen, hva betyr for deg? Prisen betyr utrolig mye. Ikke minst personlig, så betyr den veldig mye. Det betyr at vi jobber I rett retning. Og markedsføring for bedriften, så det jo alfa og mega. Mm-hmm. Så det uerstattelig på mange mulige måter, altså. Det. Absolutt. Men du jo 22 år gammel. Det to år siden du startet din egen bedrift. Det står det respekt til. Ja. Du startet jo ikke med alt på bordet som en eggbedrift I starten. Det startet jo som en lunsjpakkebedrift. Der vi smørte lunsjpakka som vi leverte bedriftsansatte I Nord-Trøndelag, hovedsakelig. Nå kommer jeg jo fra en egggård, og vi brukte veldig mye eggprodukter på lunsjpakkene våre. Deriblant kokte egg. Vi fikk veldig til etterspørsel på våre eggprodukter, og ønsket oss å se hva vi kunne gjøre for å produsere flere eggprodukter. Og deriblant ferdigkokte egg. Ja. Og ikke mer og mer over dit. Så du født og oppvokst og fått egg inn med t-skjø, ja? Riktig, født og oppvokst med egg. Ja. Vi holder lei til egg, da. Jo da, så absolutt. Det kan igjen bli, men egg sunt og godt, så det må man holde fast til. Ja. Dere to I bedriften foreløpig. Ja. Kan du tenke om tiden fremover, da? Det kan jo ta skikkelig av der. Absolutt. I dag så forhandler vi med de største dagligvarekjedene I Norge. Og planlagt start for forbrukerpakningen 1. februar 2009. Når vi kjører I gang der, så blir det antagelig betraktet flere I bedriften. Da. Så en 5-6 stykker blir vi nok. Du, vil du si at du har mot? Ja, hva skal jeg si til det? Både ja og nei, kanskje. Det har jo vært ganske tøft å starte for seg selv. Økonomisk og fysisk og psykisk, kanskje. Det mye harde arbeidsdager, og det tærer veldig på psyken, føler jeg. Men igjen så har jeg jo fått veldig mye hjelp, som sagt, og det har jo gått utrolig fint. Men delvis mot er det kanskje, vil jeg si. Det tviler jeg ikke på. Det var mange her på Magneten Kjøpesenter I går som har mot. Da var det motgala. Og blant dem som har mot I brøstet var damerne I Levanger Handballklubb som stilte opp med eget LHK-kor. Velkommen og stor applaus nå! Levanger Handballklubb har eget LHK-kor, og de ble selvfølgelig utfordret til å synge sin egen sang under showet. Om de burde holde seg kun til handball eller ikke, får bli opp til hver enkelt å avgjøre. LHK! Han på LHK stiller gladelig opp for å støtte opp og mot sitt arbeid. For de jobber mye med å skape bra holdninger for unger I både skole og idrettsmiljø og sånn, og det synes jeg bra at det jobbes med. Konferansier for motgallene på Magneten var distriktsleder for mot I Nord-Trøndelag, Tore Sandnes. Han var stolt over å få til så bra avslutning på LHKs handballuke. Vi synes det har av en veldig stor betydning, fordi at vi tenker fellesskapet. Det masse forskjellige samarbeidspartnere, med Magneten og Levanger Handballklubb. Vi har kommunen, Levanger kommune, og vi har mot, og vi har masse ungdommer som med og gjør at vi får til en veldig god atmosfære I rundt en sånn avslutning på handballskolen, som vi setter veldig stor pris på. Plutselig er det at mot handballklubb
ambassadøren vår, Askel, også bli med. Hva inneholder Nabosommer da? Det inneholder bare musikk. Men det satt sammen, så det blir på en måte en fortelling, en teaterforestilling. Ljubikt! Amanda Flornes Kamara synes arbeidet som mot gjør veldig viktig. Jeg synes det bra at det noen som der for ungdommene og får oss til å stå på, selv om det kan være vanskelig. Ja, vi har med oss Thomas Brunbo, som også har mot. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Hvordan står det til? Jo, nå står jeg godt, og jeg har det bra for tiden. Det litt travelt og alt det, men det jo her jeg vil nå. Ja. Mm. Plata det har kommet. Plata har kommet, og det ser faktisk veldig bra ut, og det jeg veldig glad for. Ja. Det drømmen som realisert? Jeg har jo kanskje tenkt på det som en drøm, men aldri gått over i hoga, for at det ikke skulle skje noe, men det bare har skjedd naturlige ting her nå, altså. Det bare, årene har gått, og nå jeg kommet dit jeg hadde ønsket lenge, egentlig, ja. Ja. Hvordan det her med anmeldelser da? Det kommer jo både fire og fem. Ja, det har sikkert vært mye. Jeg leser ikke dem som dårlige. Jeg fokuserer kun på det som bra. Det som ja, det viktig. Og jeg synes at den som gir meg fire og ordet touch av fem, synes jeg en fine og ærlig anmeldelse. Så jeg veldig glad for det. Ja. Ja. Men det du satt mest pris på i forhold til det, du skal ut på turnéen og møte fansen. Jeg har vært på en runde nå, og det har vært veldig bra. Så når du trekker 100 stykker opp i Namskogen, synes jeg det et bra antall mennesker. Og så, ja, de skryter jo veldig, de som kommer da. Ja. Og selger en del plater og signerer, og alt ser bra ut. Ja, og så hadde du et spesielt møte med en spesiell fan i Namskogen også, leste vi i Namskogen. Ja, det var en dame som satt i rullestol, som var veldig fan og brukte musikken min da, som en slags ja, terapi for å, de dagene hun ikke hadde så bra, så brukte hun satt på musikken, og så kom hun seg igjen. Det artig å høre. Ja. Hva det gjør med det? Gir det musikken en ny dimensjon? Ja, det gjør det, for jeg har ikke møtt på sånne ting før. Og, så det jo litt artig det, at man får, på en måte får mennesker som ikke har det så bra til å føle seg bedre. Ja. Så det bra. Et år er gått nå snart da, siden lyden av lørdag og finalen, hvor du kom på andre plass. Ja, kom på andre plass. Jeg ble slått i fra Steinkjær som slo meg. Hva er i fra Steinkjær? Ida. Nei, det har gått et år, og tida går fort, og jeg mener at den tida var fantastisk å ha med seg. 11 lørdager på NRK 1, det får du nesten ikke igjen. Du får i hvert fall kjøpt det for penger. Så erfaringen derifra har jeg tatt med meg, for TV er ikke så enkelt, ikke? Nei. Men du var jo førskolelærer, har du lagt det helt på is nå? Jeg har i hvert fall, jeg måtte jo ta et valg her i Mare, og da slutter jeg for å prøve musikken, og så får du se da om, alt går jo på peng egentlig, jeg må jo ha inntekt der, og så skulle ikke jeg ha nok inntekt som jeg arbeider igjen der også. Ja. Så det, jeg kan gjerne, jeg trives som det, så jeg har ikke noen problem med å gå tilbake og arbeide vanlig, nei. Det går bra det. Det gjør det. Du ut av skyggen nå til brøren eller en bjarne mest da? De er så stor de ute at det vanskelig å komme seg ut av skyen. Jo, vet du, at det legger merke til oppe i nord og Sør-Trøndelag at det ikke mye snakk om dem lenger. Det kanskje folk kopierer og sett at jo, jeg har min egen stil. Ja. Så det litt greit å se. Jeg vil tro lenge jeg kjører i landet og langt nord vil jeg tro at de har litt problemer med det enda, men de vet jo ikke så mye om meg nå. Så de må på en måte erfare og se at jo, det ikke sånn som de er. Det i hvert fall poenget med at jeg skal prøve å være noe annet. Men fortsatt så har du en Eskil da, som manager. Eskil er manager, og ja, han er sjefen, og pågangsmot og skryt, og ikke skryt hvis det et poeng det også. Mm. Nei, han er jo en følger opp meg tykt og tynt, heldigvis. Ja, det bra. Thomas skal spille for oss litt senere i sendingen. Mm. Det gleder jeg meg til. Og så har han også signert noen CD-er som vi skal lodde ut og som du kan sikre deg. Men da må du svare på følgende spørsmål. Hvilken band av de jeg nevner nå har Thomas Brunbo spilt i? Sex, Gale Menn, After Dark eller Interstatement? Du kan sende svaret ditt til nummeret som du får på skjermen her. Eller du kan sende en e-post til tips@tvnt.no. Nå får du siste nytt fra våre lokale annonsører, og så får du helgavere, og så kommer vi tilbake til Thomas Brunbo med lite stund.